Pakka tingene, skulle ut på tur. Det var den siste før i år. Vi skulle spille på et kråkeslott et sted langt nord i landet. Sommeren var unaturlig varm, og det var juli. Vi kom frem og ble møtt av en person. Han så på meg som om vi kjente svev, og sa jeg satt barnevakt for deg da du var tre. En fremmed mann, en bit av min historie. Han huska meg fra da jeg var tre. Jeg ble så paff av stum av undring. Kunne det her være mulig? Kunne han huske nesten 50 år tilbake? En liten gutt på tre. Han sa han kjente meg igjen umiddelbart, og dro frem et falma bilde i sort-hvitt. Der var han og jeg som om vi kjente sved. Han sa jeg husket barnevakt for deg da du var tre. En fremmed mann, en bit av min historie. Han huska meg fra da jeg var tre. Det føltes så rart, det føltes så uendelig nært på et vis. Det føltes så kjent som om han hadde en del av meg. Livet underlig, så vidunderlig rart. Han så på meg som om vi kjente sved, og sa jeg satt barnevakt for deg da du var tre. En fremmed mann, en bit av min historie. Han huska meg fra da jeg var tre. Han huska meg fra da jeg var tre.